Programmet presenteres av Thon Hotels, Frisk Forsikring, IFAS Sport AS og Milano Pro Sport. Vi går over til herreklassen, og vi ser Holmen i tømling. De oppnådde hele 9,15 i dette apparatet og ble klart beste tropp. Dag, som vi ser her, fikk 8,05 og fikk nest høyeste karakter i tømling. Haugesunds gutter fikk karakteren 7 blank i dette apparatet. Vi går over til trapett, og her er det igjen Holmens gutter som får den høyeste karakteren, 8,45. Holmen bare fortsatt den gode stimen, også i frittstående får den beste karakteren. Det betyr at de fikk høyeste karakter i alle tre apparatene og ble suverene norgesmestere. Stag ble nummer to, mens Haugesund sine gutter får bronse. Med dette takker vi for oss fra et vellykket landsturnstevne. Programmet presenteres av Thon Hotels, Frisk Forsikring, IFAS Sport AS og Milano Pro Sport.